Stavanger, the most beautiful city. Marvelous. Nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Sa at nå skal det kun være en lokal TV i hver region. Det er hetenskap. Og det er hetenskap. Hetenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hetenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Vitenskap holdt ut uten å fødselen til.